Hei, småskoletrinnet. I dag skal vi vise dere et spill som vi... Som dere kan lage... Bare fra hagen og ja. Skogen, så dere kan bare hente steiner. Og så kan dere finne kongler og masse sånn. Og vi har finnet en svær stein. En flat stein? Flat stein. Mm-hmm. Så da har vi tegnet et rutenett. Ja, med en stein som gir farge. På 3x3 ruter. Ja. Og så da begynner vi liksom å legge 3 på rad. Og da, for eksempel, skal du enten prøve å få 3 på rad sånn, eller over sånn. Skal du begynne? Ja, jeg kan begynne. Og Elina kongler, jeg er skjell. Skal du ha den preparat. 1, 2, 3. Tvers over. Blir det litt skjert? Jo, det er fordi den var veldig stor. Takk for kampen!